og meg. Med Jesus i hjertet så blir vi så glad. Vi lærer å dele med andre. Med Jesus i hjertet så har vi det bra. Han elsker oss akkurat slik som vi er. Hei du, ja akkurat du. Vi er så glad for å se deg. Hei du, ja akkurat du. Velkommen til søndagsskolen. Velkommen til søndagsskolen. Hei, og velkommen til Madeleines piknik. I dag har jeg med en film til dere, sang og til og med så kan meg og Ari kanskje vise dere noe vi har laget. Husker dere forrige gang at vi så en film om Theo? Nå har jeg med en ny film, og der skal han lære noe annet som er veldig viktig. Har dere noen gang opplevd at noen blir lei seg for noe dere sa eller gjorde? Det har jeg, men om det skulle skje, så er det en veldig fin ting man kan gjøre, og det skal vi lære nå. Og jeg har så lyst på noe godt. Den er Andersen, og jeg tror ikke hun merker at jeg tar en bit. Jeg tar et stort stykke. Jammen bra, Annelke var her nå. Jeg tror ikke Anne kommer til å legge merke til det. Hun synes vel ikke at det var så greit. Jeg kan lage det som ingenting. Ellers kan jeg prøve å si unnskyld og gjøre det godt igjen. Han ba om tilgivelse, og det betyr at han sa unnskyld for alt det dumme som han gjorde. Man får jo en dårlig følelse inni seg når man gjør noe som man vet er galt, og da bør man si unnskyld til den som blir lei seg, og til Jesus. Hvis man sier unnskyld til noe for Jesus, så får man det godt inni seg selv igjen. Og hvis man sier unnskyld til den som blir lei seg, så hjelper du de å bli glad igjen. Og da kan vi gjøre det bedre neste gang. Jeg er ganske sikker på at Theo ikke kommer til å gjøre det samme dumme en gang til. Nå tror jeg at jeg må gå og hente Ari, fordi han vil også være med på pikniken. Kom, Ari. Ari, han har så lyst til å vise dere noe. Se her. Se, dette er en barkebåt som vi har laget, og nå skal vi sjekke om den kan flyte på vannet. Ok, Ari, la oss se. Kom her. Ok, nå skal vi sjekke. Klar, ferdig, gå! Ja, den flyter på vannet! Du var så flink som lagde den! Til slutt så har vi en veldig fin sang som vi skal synge sammen med dere. Jeg ser til hjertet og kjenner deg godt. Alt hva du har av meg har du fått. Jeg vil ditt beste, jeg skapte deg jo. Og i ditt hjerte
der vil jeg bo. At du er trist nå, viser jo meg. Du vil det gode, det samme som meg. Det at du angrer, kommer jo av at hjertet er vakkert fra bunnen av. Gjøre det gode er ikke så lett. Nå ser du tydelig hva som var rett. Men jeg vil slik du ønsker, jeg vet det går an. Takk for i dag. Ha det!